Det skulle liksom være noe, en flue som den edderkoppen har funnet, men jeg syntes det tok så plass. Derfor så removet jeg alt sammen. Herregud, går det an å bli så confused, eller? Det er fordi jeg driver remaker, og ting er nytt og sånt. Så det er ikke bare eventuelle venner som kanskje går seg vill inni her, men koppangen selv gjør nøyaktig det. Men er det altså, er dette en ny greie, eller? Jeg syns disse stedene så liksom setter seg feil mye, mye, mye oftere enn det de har gjort før. Jeg velger å gjøre det sånn, siden der skal det egentlig være en duk. Det der var faktisk egentlig fint. Men jeg har jo allerede bestemt meg for å Jeg kjenner ikke åssen dette bordet var, da. Én, to, tre, fire, fem. Så det har vært seks stykker her, da, men Og det er selvfølgelig meningen, det. No worries. Sa man no worries? Jeg vet ikke om det er nok, eller? Jeg skjønner ikke det. Hvor blei av de andre blokkene? Jeg tok en ned dette, så jeg skjønte faktisk virkelig alt inn i de der bærelsen, fordi jeg visste at jeg raskt skulle bruke det. OK, nå skal jeg sjekke de her. Det ligger litt, bitte litt saker inne her. Jeg gadd ikke å gå ned med de. Så det ligger svært få saker. Aldri mye. Nei. Nei, da går det rett inn i mystikkens book of love, da. Oh, shit. Da er det et problem her. OK, vi får gjøre om den sofaen, da. Får gjøre det på den måten, ja. Det går helt fint, egentlig. Det fins to måter å gjøre en sånn type sofa på, nemlig. Og her er den andre. Så det er fremdeles god plass. Så på med dukens finish. Og voilà, så er alt lekker smekka dekka. Og jeg gleder meg altså veldig mye til at vi får koppervariant. Jeg kommer til å elske trapdoors. Jeg kommer til å elske de der som ser litt sånn gjennomsiktige ut. For det er så industriaktig. Det gir meg så sykt mye idé. Det er derfor jeg har lekt litt i kreativ verden. Men nå har jeg ikke vært i kreativ verden siden jeg startet opp med dette her. Ja. Så det så. Selvfølgelig. Men vet du hva, jeg velger heller å ha den der. Ja, for alle de som tror at man kan ikke putte en kaktus inni sånn her flowerpot. Har dere lagt merke til det når dere finner en desert village? Har dere lagt merke til at noe av decorations som de har, hvilket er veldig fint, så har de en sånn der. Og hvis du finner sånn der iglo i sånn snøsted, hvis du er så heldig at det også fins et hemmelig rom under de der teppene, så fins det, hvis jeg ikke har removet, og det tror jeg ikke, da fins det en sånn der nede. Så det er én måte å få tak i kaktus på, hvis du ikke har fått tak i noe annet, og du er så heldig at du har dette her. Jeg velger nok å ta en kaktus. Kaktus hos kidsa, veit du. Uansett, vi får late det som at de voksne hjelper til her med ting og tang og det der. Hjelper til med å holde liv i plantene, da. Så mye som det går an. Eller ikke mye, men så lenge som mulig. Og så har vi de her. Men det er ikke noe problem. Jeg gjør bare sånn. Det der kom fra Ancient City. Fragile Rock bare Vi besøkte hans Ancient City og hjalp til med å Og så Det var litt for seint. Jeg hadde allerede spist opp alle kreftene. Jeg liker egentlig at ting er igjen sånn som det er. Og så var det tydelig. Koppang hadde allerede knerta dem. Måtte opp, så jeg røsket med meg de. OK, jeg tror faktisk at vi skal inn med sånne også. Men det fins mange måter å gjøre dette her på, ikke sant? Så. Men jeg valgte å gjøre det sånn. Og det er selvfølgelig så skal du få lov til å få en sånn der prikken over in kind of thing. Så skal jeg bare se at jeg virkelig ikke har glemt noe oppi her. Den ensomme torchen.
ensom og forgotten. For litt av dette her kommer jo ifra kjøkkenet, selvfølgelig. Der hadde vi sånne, men det er ikke sikkert jeg får plass med det der. Aha, nå skjønner jeg hvorfor jeg hadde de. Noe av det får jeg ikke brukt da, selvfølgelig. Don't know. Jeg er veldig usikker på de her greiene. Såpass usikker. Ja, greit. Ta med meg to av de. Der var en blomst. Og ta med meg de der, just in case I finding out something. Fordi man må ikke glemme at jeg kan gjøre det her. Det er derfor jeg elsker det her. Det er liksom en annen grunn til at jeg elsker det. At da har du plutselig vinduskarmen så godt det lar seg gjøre. Og da lurer jeg på hva dette her er for noe. Så er det koppangen svar på tallerkener. Flate. Jeg husker for mange år siden at det var en nabo som hadde sånne. Nei, det er ikke vi som hadde det. Nei, det var naboen. Nei, jo. Der. Man må bare ha pinn. Hvis du spør koppangen, så er det et selvfølge. I'm a little bit unsure on that. Jeg kan se at jeg plutselig hadde med meg sånne likevel. Okish. Nå skjønte jeg hvorfor jeg ville ta vare på de. Det fins veldig mange måter å lage stoler på, og en gamingstol forblir i samme stein, for at gamingstoler er jo litt sånn store på en måte. Okish. Jeg er veldig glad for de lampene. Jeg lekte jo bare med ideen, men det var utrolig gøy å bare gjøre det sånn. Ja, den mikrofonen, den er så annoying, for den stikker jo av. Så mange ganger så prøver jeg å gjøre ting som det der, så har du plutselig enda en hylle der. Selv om det ikke går an å sette noen ting der inne, så kan det mange ganger være veldig gøy å gjøre det sånn. Så sant det ser ut til å passe inn. Jeg tror ikke jeg trengte de der. Selvfølgelig kan sjekke om det går an. Om det passer inn, og det tror jeg. For da står den litt i stil. Bitte litt bare, liksom. Det fins mange måter å gjøre hylle på. Jeg kan prøve å gjøre en som man faktisk kan bruke. Og da er det selvfølgelig upasselig å ha dette sånn. Wow. Yes, I see that. Det kunne vært noe, men det passer jaggu meg ikke inn hit. Og hadde jeg ikke Jo, nettopp. Fins mange måter å gjøre hylle på, spør koppangen. Så mange. Så utrolig mange. Hvilket er en del av moroa. At ja, det er vanilla, og man skulle ønske man hadde møbler, men Minecraft selv har jo sagt at vi liker bedre at spillerne bruker sin kreativitet og fantasi og prøver å få til ting til å se ut som ting in real. Og da må vel dette være en av de tingene, antagelig. Og det eneste vi mangler nå, da. Please tell koppangen si got something. I'm good, baby. I'm very good. Ja, det sa jeg, ja. Jeg har jo vanligvis brukt sånn det, men det passer jo ikke inn. Jeg må finne noe annet. Har vi? Ja, det hadde vi. Så la oss late som at det her er deres PlayStation 5. Og da må jeg selvfølgelig gjøre om her, for jeg glemte jo den delen. Så da gjør vi bare sånn. Det går helt fint. Sånn. Det er deres PlayStation 5. Den ligner faktisk litt på den jeg har, for jeg har jo special edition med Spiderman. Ja. PS5 sendte meg en sånn melding bare 'Har du ikke tenkt å spille ferdig Spiderman-greiene?' Men vet du hva? Jeg fant veldig fort ut at det absolutt ikke spiller for meg. Jeg trodde jo det, ikke sant? Men det var absolutt ikke spiller for meg. Det var altfor mye slåssing. Jeg syntes det var veldig slitsomt og lite story. Det er sikkert story, så det er sikkert greit nok. Men det var veldig mye slåssing helt fra starten. Og jeg merket at det var vanskelig å slenge seg fra vegg til vegg. Det er sikkert null problem for de som elsker sånn type spill og er vant til det. Det er greia det at jeg har jo aldri testet et Spiderman-spill før. Så de
er å bli untouched. Vet du hva? Vet du hva? Vi skal ha det gøy. Vi skal rett og slett ha det fun in the lønn. Med de banners. A la Koppangen-style. Uppen Koppangen-style. Uppen Koppangen-style. Style. Å, så synd at jeg ikke kan fikse diaper. Fragile Rock. Your shop are very handy. Since that changed the flower, the 14 things for flowers. Det betyr at Koppangen kommer til å kjøpe deg mye mer enn noensinne der. Hei! Hallo! Hei, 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 hei! Good looking, looking for it. Can we find some? Der har vi Grome der, og der har vi Snout. En som jeg ikke har i huset, det er den der. Koppangen bare... Greia er at den her har jeg faktisk kjøpt av Fragile Rock. Fordi jeg ble utrolig sjokkert over at den der kan man ikke krefte selv. Så den er uhyre kjent. For jeg har vært borte mange bastions i Last of. Aldri funnet snalt. Aldri. Kanskje jeg ikke har raidet hele greia. Så var det min første bastion viste seg å ha generert en ny siste etasje. Og det var sånn jeg fant templates. Å ja! Når det kommer til templates, folkens, så blir det sånn at Breeze slipper rods. Med de så kan du lage den da vindkaller, holdt opp seg. Det er vindcharge whatsoever. Jeg er ikke så begeistret for det. Men du får også brukt den der spesielle nøkkelen til å åpne opp for små ting. Og er du heldig, så får du tak i, jeg tror det var to sånne templates. Så det betyr at Koppangen må utvide sin rustning utstillingssted. Da skal vi se om Koppangen får til noen ting gøy. Du vet, fun in the lønn, bare nese. Ja. Det er sånn man har det gøy, sa vi. Men jeg liker liksom at ja, markerer at ok, så er det sånn der. Og så spør jeg meg selv, er det noen ting mer? Da ser du at når du har den inne, eller har hatt den inne, og du går inn, det må være samme greie, eller? Nei, det spiller ingen rolle. Så husker jeg at ja, du har den inne med tåret ditt. Så du, skal vi se, hvis jeg gjør sånn, nei, du må sikkert ha den. Å ja, den legger automatisk inn den. Ok, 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 ok. Koppangen endes den. Så da må jeg ut igjen. Ja, det er sikkert lang video igjen. Jeg synes jeg kjenner det på meg. Det er nesten umulig å få det sånn som koppangen min. Den der er for feit, tatt opp. Den er for stor. Den der er litt snodig, men nesten ok. Den står i midten og er i vegen. Nei. Eller melde det jeg forteller. Det er ikke mye å velge mellom. Jeg gjør sånn, ja. God gammeldags koppangreier. Ok, da må koppangene bare huske på disse deilige greiene her. At de får seg til hjem. Så her har man bevis på at Fragile Rock har nå vært i min verden i 3 år. Jeg tror han joinet min verden ytterst få måneder etter at jeg startet, ikke startet opp, men la den opp på Realm. Så derfor er det 3 boostdagsbøker. Er ikke det helt utrolig? Jeg synes det er kjempegøy. Og at på den siste så har han til og med skrevet inn datoen. Greien er jo at jeg har boostet den 1. januar, er født i 1986. Så får dere bare telle frem alldeles selv over hvor gammel jeg er. Kanskje du skal prøve å snike inn en sånn og en sånn. Det står, det der, det står faktisk både på min YouTube-kanal og på Twitch. Så det er ingen secret, det har aldri vært sånn som føler at jeg må holde det som en secret. Likevel så kjenner jeg veldig godt folk som ikke vil snakke om det, eller vil fortelle noen om det. Det er helt ok, sier jeg bare. Det må være lov å være sånn også. Og jeg kjenner en person som er totalt
Anonym, nesten. Men han revilet sitt navn omsider. Ikke bare til meg, men til alle sammen, liksom. Men det tok vel kanskje noen få år, tror jeg. Bare why he is all okay. Ok, så hvis kupongen gjør sånn, så blir det altså mindre confused. Jeg kommer til og med til å kjøpe det der, for jeg elsker barnebil. Ok, da har vi de siste ting. Kan jeg bare sjekke? Shit, det er det jeg sier. Det blir alltid en lang video. Det betyr at det blir uncut. Det blir cuttet stuff again. I am so amazing sorry. La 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 la. Vent litt, det er jo det som går, da. Det glemte jeg jo. Det er jo ikke i veien. Ja, før jeg visste at bøggene var fremdeles så hissige, så besøkte jeg jo nede for noen uker siden. Det er derfor jeg har sånne her. Og lånte den for meg, og det gikk bra, skjønner du. Men når jeg skulle til Overworld igjen, så ble jeg jo trapped inne noen stones. Og det var ikke rett under portalen denne gangen. Nei, jeg hadde blitt slengt bort et lite stykke. Jeg har jo laget en video på det. Og etter det så har jeg blitt ordentlig redd. Men jeg ga den enda en sjanse. Jeg testet det en gang til, og så faller jeg gjennom. Alt sammen, selv om det er hjelpeblokker, altså ekstra sett med blokker under portalen ned. Og så kom jeg på at den der ekle hendelsen jeg hadde med Lava Ocean, så sjekket jeg den portalen ved mine byer og den der nedre villagen min. Og det viste seg at det er hele blokker, hele veien under den portalen. Så den bøgen er også slitsom, og da er det ikke lenger slabbøgen som er problemet. Du detter igjennom alt sammen, og er altså Love Ocean der, og du ikke rekker, altså med mindre, ja, la oss si at du har den der potionen, så kanskje du kan redde deg, men du har glemt blokkene likevel, så du svømmer, Love Ocean er skikkelig lang. Det er ingenting som ligner på land i det hele tatt. Og du glemte steintype blokker. Og så er potionen gått ut. Den der 8-minutters greien. Da får du panikk. Du er i ferd med å dø. Ja, kanskje du har fire protection på ditt utstyr, og du lever litt til. Og så starter panikken når du skjønner at nå ikke bare dør du, men du mister alle sakene dine. Ja, da er det vel finito her òg, eller? Nei. Nei, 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 nei. Fordi koppongen har glemt en veldig importante tempogigante. Kind of. Der er du. Der er du. Så det er mange måter å gjøre dette her på. Men på 90 GQ så var det en som gjorde det der. Og etter det så har jeg også brukt den PC-typen. Dette skal også forestille en PC. Det går an å sette et lite bilde. Det var sånn jeg gjorde det i gamle dager. Eller det går an å legge en laptop. Men problemet er at jeg begynte å bruke det som tallerkener, så det blir dumt å legge det inne der. For da er det bare, har du tallerkener der, liksom? Hvorfor det? Så derfor så velger jeg å bruke den da. Type grein. Og så skal jeg se om jeg har bøtteløttis en eller annen plass fra før av. Det hadde vært herligst å bare slippe å krefte nye, men ok, du sjekker feil greie i koppangen. Ja, se der. Dette slipper jeg å krefte. Hjertelig, hjertelig, hjertelig tusen takk for at du så på denne videoen. Hadde vært mega, mega kjempehyggelig om du også liker denne videoen. Sette på notifications. Og kjempe, kjempe, kjempehyggelig om du også subscriber her på YouTube-kanalen. Som alle vet, men det er faktisk noen som ikke vet det. Og jeg vet heller ikke om det er noen som gjør dette her. Men det er gratis. Jeg har hørt at det finnes enkelte kanaler som faktisk tar betalt. Men det er gratis. Og på Twitch så er det follow du trykker på, og ikke subscribe. For det er veldig rart at det heter sånn som det heter da på Twitch. Fordi follow, ja, det er det samme som subscribe her. Som sagt, veldig hyggelig om du hadde gjort det. Bonke, onke, bonke, flanke, slanke. Da er vi finito med våre gøyale påfunn for i dag. Koppang skal nok zoome snart.
Yes, jeg må bare Uff, ja, det går Hva er det hun tuller med? Ikke glemt noen ting nå? Nei. Jeg tar litt decoration senere. Jeg tror at jeg gjør sånn. OK, ja. Ha det bra, da. Take a good care. Og ha en riktig god dag videre. Ha det bra da, folkens. Ha det. Bye bye. Thanks for watching this video.